bitene. Aa, rolig lan. Sürsene. Ay, bari şöyle pol yapayım. Basma ya. Hayır, aç. Chair der Danny di Gibson Pedro Pele Muradi passe un giro green che sprinte Vita Hennes ja jag sprinte Vita Hennes behöver inte rimma för det är sant dricker massa jämme brunt jag är en fylle fat grann på fylla varenaste kväll och ämmer upp med horor fy fan hur var grell det var måndag tisdag onsdag Muradan, den driter vi i, for vi har Muradi på sik. Hun ligger og skrever, mens jeg putter inn 25 næver. Det var nesten. Ja, bare kjøpa. Bare ta sånn, du da. Du, Eminem. Ja, ta litt kjappere, ta litt kjappere. Du er din beste stein. Er du jævlig kjappere? Jeg kan være kjappere i mine. Ikke en revelite. Vad sker här nu? Alla som inte bor här, de må gå, vi må chillen här, vi må sove godt. Fordi hun ordensvakta, hun hot, nei faen. Den bitchen grill. Faen, i morgen så går jeg på en smed. Jeg driter fulle, og alle skal krulle. Alle mine denne dia finner alltid hulle. Er syk, jeg. Og bare han ikke var sånn. Se her nå, gutta fra Nes. Sitter her på natta, lager masse fres. Vi har naboer som klager, men vi driter i det. For hvis du ikke liker meg, så gå ned på kne. Du skal suge kuk hele natta lang. Og Danny D lager natta sang. Ja, det er ikke noe gjelde klang. Men biten den går sin gang. Nei, Daniel. Det er kul, nabo, det er kul. Be han å gjøre det, ja. Den er sæt, ja. Helt enkel, bare sånn. Dette her er Sunde Cypher 2012. Sunde Cypher, det er blikket ditt, Janne. Det er noe. Hæ?